Da skal vi ta og binde et lite standard tokrokstackle som vi bruker, altså som jeg bruker da, på 99% av metingen min. Da begynner vi da med et par kroker. Dette Partridge størrelse 4. Dette kroken, den bygd opp av to forskjellige biter, en trekroking. Du har disse to krokene som går opp i øyet, og så har du den kroken der som påklistret, eller påsveiset den. Det litt sånn, men jeg begynner alltid med kroken sånn. Trer denne, og så legger denne med der. Så du har den påsveisa kroken, den ligger underst. Da vil jeg se to på toppen. Bare en liten tamp ut der, kan være grei å ha. Da står det sånn. Så tar du den fortovsbiten og tvinner rundt kroken, nederst i krokbøyen. Og så begynner vi å tvinne oppover. Stangskaftet, eller krokskaftet. Tvinne oppover krokskaftet. Er det bondkroken du lager nå? Det bondkroken, krok nummer 1. Da må du holde dem fast, så trer vi fortommen tilbake igjen gjennom øyet. Der sitter krok nummer 1. Ja, den sitter nå, ikke sant? Den sitter, den kommer aldri til å løsne. Nei. Bruker vi noe sånne som kalles for hooksleeve. Akkurat dette her Fox sin modell. Dette egentlig bare for å tres over løkkene, så at det ser litt bedre ut og litt mer strøken. Disse her egentlig et takk for små. De hadde ikke igjen store. Så kan være litt tricky. De litt greier å få på når de er litt varmere. Men det mer en kosmetisk... Dette egentlig litt sånn kosmetisk greie. Den har vel en beskyttende funksjon også? Sånt nå! Den tampen, den kan bare klippes. Om det stikker ut en liten tamp, så ikke det noe voldsomt farlig med det. Så har vi da til krok nummer 2. Akkurat samme med den. Samme veien. Og nå da, så må man bestemme avstanden på kroka. Avstanden mellom krokene. Avstanden mellom krokene for hvor stor agnfisk du har. Kjører du med sik, så vel en... standardsiken vel omtrentlig sånn der, tenker jeg. 10 cm. Fra brystfinna til ryggfinna. Og opp på ryggfinna. Ja. Det skal ikke være veldig slakk i den fortomsbiten der. Han skal heller ikke være helt stram. Han skal være sånn, omtrent akkurat. Så mellom 8 og 10 cm. Akkurat det samme der, ned langs krokbøyen, og tvinnes oppover skaftet. 4-5-6 runder. Og dette skal ikke jeg klare selv. Sitter den nå? Og gjennom krokøyet. Er du ferdig nå? Nå er vi nesten ferdige. Vi får tre på en sånn entell. Da er det kosmetiske. Litt sånn kosmetisk må det være. Når det gjelder fortomsmaterial. Ja. Navn og nummer, alt jeg på å si. Akkurat denne husker jeg ikke navnet på, for dette noen som har kjøpt på eBay kjempebillig. Dette her helt vanlig 7-strand 7-tråd veier, som rev. Det må ikke være rev. Kan være... Jeg har ikke hatt noe dårligere fiske på rød eller svart eller noe som helst egentlig, men... Helt vanlig 7-strand, 40-50 pund. Mange som bruker veldig tynne stålfortommer, 20 pund opp til 30 pund. Jeg har hatt fortomsbrudd på det og liker ikke å bruke det. Jeg bruker heller litt tjukkere, ser ikke noe bakdel med det. Nei. Den øverste, som skal festes da på svivaren og på stangen, der bruker jeg faktisk fortsatt klimp. Jeg har gått over til å bruke litt større klimp. Så at man, normalt sett, så tar man bare den igjennom sånn en gang. Jeg liker å... Ta den opp igjen. Ta den opp igjen og... Enda en gang ned. Og kanskje enda en gang ned, ja. Blir dobbeltløkke, da. Det blir liksom et takk...
blir liksom ett tak mer kompakt da, synes jeg. For da får du virkelig fylt ut den klumpen. Det dette som gjør meg nervøs da, i forhold til brudd. Altså, tanken på at det ikke sitter. Så må jeg finne en annen bit. Jagge hadde jo et hugg, Monsen. Det ble et rønn. Ja, rønn heter det. Som jeg fikk nesten kroka. Skal vi se. En liten sånn, den et fint hjelpemiddel også. Ja, for nå stiller du den, og så klemmer du bare dette ihop, og da mener du at det holder. Klemmer dette ihop med en tang som var beregnet for formålet. En krympetang. Den bare klemmer vi så godt det går. Og den der skal jeg gå god for. Ja, den nå mener du du sitter. Den sitter. Jeg blir livredd. Stoler ikke på noen andre enn andre. Stoler ikke på meg selv i hvert fall. Jeg stoler ikke på noen andre. Der har vi da et helt greit standard to-krok-takkel. Og det nå 30-35 centimeter langt. Og to fire, ikke fire nullkroker, men fire krok. To stykk fire krok. Ja. Denne her ble 43 centimeter. Ja. Den helt ordentlig. Altså, dette jo veldig enkelt. Dette kan alle gjøre selv. Helt klart, kan alle gjøre selv. Akkurat med krokstørrelser, så har vi jo egentlig adoptert hele dette taklet her, og egentlig meite generelt dette gjeddet fra England. I England så bruker de veldig, veldig små kroker, men der bruker de også veldig, veldig små agn. Mm. De bruker sardiner, spratt og sånne bittesmå åler og sånt nå. Det greit, da kan man bruke små kroker. Her i Norge så bruker jeg stort sett sik i størrelse 20-25, kanskje opp i 30 centimeter, og det langt ifra en sardin. Mm. Så det ikke noe i veien for å gå opp bittelitt på krokstørrelse. Man må ikke bruke 4 eller 6 kroker selv om det står alle sånn. Men vi skal ikke opp på 1-0, 2-0, 3-0. Nei, det mener jeg ikke. Det tull. Det mener jeg ikke, men en kroken skal heller ikke drukne i agnfisken. Liksom. Du, skal ha et, du må ha et visst sjanse for å få kroka av det her. Men Intora, som en del større enn fireren. Det ikke noe veien for å bruke det. Takk, Ruben!